Håkon Moldeklev, nettopp spilt kamp mot Sogndal. Hva synes du om kampen? Nei, jeg synes det er en god gjennomkjøring. Det blir, synes ikke det er et 5-1 resultat. Det blir straffet knallhardt, men ja, får en god gjennomkjøring og får løpt mye. Har du begynt å sette deg noen mål for det som venter nå, i og med at det er ikke Norsk Tippingligaen, men det er PostNord de skal opp i nå? Nei, vi har ikke snakket om det enda, men mine mål er at vi skal kjempe helt i toppen av PostNord. Hvor mange mål sånn cirka du tenker du vil holde deg på der oppe? Hvor mange mål jeg skal score? Nei, 5, 6, 10? Jeg vet ikke. Det er så det kommer. Det blir ikke toppscorer i hvert fall. Da var jeg Gunnar, så takk skal du ha for å lykke til videre. Jo, tusen takk.